God morgen. Det er fredag, det er snart helg. Jeg skal jobbe litt, og så skal jeg etter hvert hente Pia på jobb. Pia skulle egentlig jobbe i kvelden i dag, men skal jobbe dagen i stedet, så da skal vi filme litt i kveld. Så det blir bra. Så, come on, let's start our Friday. Woohoo! Frozen strawberry lemonade. Ja. Og en sjokolademilkshake. Nei, takk. Takk. Det holder. Elu, har du startet vloggen i dag? Ja. Det var jo noe, for det har ikke jeg gjort i dag. 50%. De var fine. De var også sånn store. Men spørsmålet er, hva skal du ha i dem? Frokostblanding, eller... Åh, oh, sånn granola. Jeg tror det kanskje var godt. Det er godt. Det smaker ikke noe, men... Kjempegodt. Hadde egentlig vært kult å ha mel og sånt til dem da. Ja, men du har jo den fine serien din. Ja. Jeg vet det. Det er derfor jeg ikke hadde kjøpt det til å ha det. Du vet, når du tror at noe er utdødd, og så ser du det sånn plutselig, og så blir du bare så fascinert, det har nettopp skjedd med meg. Vi så en dinosaur! ikke fullt så ekstremt, men... Det er du som kalte det utdødd, da. Ja, men det er jo faktisk det, da. I dagens... liksom sånn, når... For det første, alle går nå med nesa i telefon fordi at de skal finne Pokémon. Men jeg har nettopp sett en ganske ung jente, hun kan ikke ha vært mer enn en 12-13, som gikk med nesa i en bok. Altså, hallo! Hvor fantastisk og uvanlig er ikke det? Det var nesten så jeg skulle tatt bildet, men jeg følte sånn at jeg kunne ikke deler, og så kjørte vi forbi også. Så det var liksom litt vanskelig å få til, men det var et herlig syn. Jeg skal hente mamma, hun har vært ute med noen veninner, så da sitter jeg her da. Selv om hun har liksom satt meg skikkelig sånn ut i siden for å liksom spionere på noen eller noe sånt, men det har jeg ikke. Det er bare for å vente på mamma og tante Reidun. Det var en dama som mamma jobbet sammen med i barneparken hun jobbet i før. Hun har vi bare alltid kalt tante Reidun. Så da sitter vi her og venter da. Jeg ringte mamma og sa hvor jeg sto hen, men det virker ikke som hun finner meg. Så da får vi bare vente litt. Jeg har sovet på sofaen. Jeg sovna skikkelig. Så det er jo fint. Jeg er nettopp ferdig med å redigere videoen til i morgen. Her skjedde en liten sneak peek. Videoen ble 7,5 minutter. Det er den lengste matlagingsvideoen vi har hatt på lenge, tror jeg. Men jeg er veldig, veldig fornøyd med hvordan denne ble. Moro, gleder meg. Guro har vært og kjørt hjem mamma, så nå venter jeg bare på at hun skal komme hjem. Og så må vi egentlig få filmet en matlagingsvideo til. Men jeg er så trøtt, jeg sov bare 3 timer i natt. For jeg fikk ikke sove i går kveld. Så jeg merker at jeg er egentlig veldig, veldig trøtt. Eller så Guro sovna på sofaen i sted. Det var så nære at jeg gjorde det, men jeg klarte å la være. Men nå så er det sånn, åh, det svir i øynene mine. Robin var så snill at han kjørte meg på jobb i dag. Jeg skal få lov til å sitte på med Robin i morgen også. Jeg vet ikke helt hva jeg skulle gjort uten disse snille vennene, som er bare så utrolig snille mot meg. Jeg blir helt bortskjemt. Og så slipper jeg å ta bussen. Og det er jeg veldig, veldig glad for det... Liker jeg ikke tanken på engang, så det er jo greit. Nå tror jeg jeg så Guro kom kjørende. Uhu! Og nå er videoen straks ferdig. Jeg er helt dilla fordi at... jeg vet at jeg nevnte Comic-Con i går. Men skuespilleren Zachary Levi har hvert år samtidig som Comic-Con. Så har han noe som heter Nerd HQ, som er en slags...
Det er noe à la Comic-Con, bare at det er for Operation Smile, som er en sånn charity-ting, som han støtter. Så han har en sånn convention-ting med masse gaming og ordnings- og styrings, men også så har han sånn det han kaller conversations, da. Og i går så var det da to stykker der det bare han, så hadde han en som Felicia Day, og så hadde han en som het bare Conversation with Friends, eller noe sånt, og der han hadde noen av de han spilte i Chuck sammen og sånne ting. Men jeg får jo ikke dratt til USA og vært med på det, men det som er så fint er at de har YouTube-kanal, så de legger ut alle disse samtalene som livestreamer på nettet, så jeg kan sitte og se på det der. Jeg pleier å vente til helgen er over, sånn at alt sammen er klart, og da setter jeg meg ned og ser på det. For jeg er en stor fan av Zachary Levi, så jeg elsker å se på det. Jeg har sittet i, jeg tror det er de tre siste årene jeg har sittet og sett på det her, og som regel så er det folk jeg er ganske fan av som er der også. Jeg vet at Teen Wolf skal ha et panel, eller sånn conversation ting i dag, tror jeg det faktisk var. Og så har han også et sånt eller mystery guest, eller et eller annet sånt, der han ikke har annonsert hvem som skal være med, da. Det er litt kult. Traileren for sesong 6 av Teen Wolf ble vist på, eller en sånn teaser-trailer-ting, ble vist på Comic-Con i går. Jeg vet ikke helt. For det første så er det da, de har annonsert nå at det er siste sesongen av Teen Wolf, noe som er trist i seg selv. Men jeg vet ikke helt hva jeg tenker om hva sesong 6 skal handle om. Det virker utrolig bra, og jeg liker på en måte skurken de har kommet opp med, men samtidig er jeg litt spent da. Men hvem vet når det begynner? Jeg har ikke klart å finne ut når det har premiere. Det står liksom bare sånn, det står ingenting om det noe sted. Så jeg får lete litt på nettet kanskje. Det er nå klart for å filme søndagens video. Det er en glutenfri rett, og vi skal lage en pastarett. Jeg er veldig spent på hvordan det her blir, for den sausen som jeg har tenkt ut nå, den er litt sånn make-up as I go type ting. Men ja da. Så der er ingrediensene, og så har vi gjort klart ommen her. Her står kokeboka mi. Det var jo det her som matbloggen jeg skrev het, Hjelp Guru lage mat, hva blir det til middag? Den skrev jeg i 2012, og Pia gjorde om den til kokebok til meg, som jeg fikk til jul i 2014. Du skrev bloggen i 2013, Guru. Åja, jeg skrev bloggen i 2013. Pia skrev feil årstall. Fail! Alltid voksne Pia som driver og peller ut ting og ikke liker fra maten. Jeg elsker cherry tomater, men jeg liker ikke varme tomater, så derfor bare pelte jeg ut det av pastasausen, og så kan dere få et bittelite sneak peek av det som kommer da på, som oppskrift på søndagen. Da! De må starte opp programmet, hele franchisen, hele filmuniverset uten at vi får. Jeg må innrømme at jeg er litt letta. Vi har nettopp sittet og sett på siste videoen til Grim og Kristoffer snakker film, der de snakker om Ghostbusters. Og jeg har drivet og snakket med dem på Facebook og sånne ting, for at jeg har ventet på at den videoen skulle komme, for de la ut bilder om at de var og så på den. Men jeg har vært litt nervøs for at de skulle slakte den helt, fordi at da hadde jeg blitt litt sånn, da vet jeg ikke helt om jeg vil se den. Og jeg har gledet meg så fælt å se den filmen, at jeg ble litt sånn, nei, kanskje ikke slakte den. Men det gjorde de ikke. Jeg linker den videoen i infoboksen under, sånn at dere kan gå og se på den der, og hvis dere vil det. Så nå skal vi ta oss og redigere vloggen og få godt og lagt vårs. Jeg husker plutselig ikke om jeg nevnte det i sted, men jeg har bare sovet 3 timer i natt, så jeg har nødt til å gå og legge meg tidlig, og Guru skal opp tidlig, jeg skal opp tidligere, nei, ikke tidligere, jeg skal opp senere, heter det, enn Guru, men det er i hvert fall på tide å gå og legge seg. Vi ses i morgen, tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Natta! Guru!